Ta-da! Hjertelig velkommen, Trond. Hjertelig velkommen dere der ute som skal nå få lov å være på. Dette her en litt annerledes vinsmaking enn det vi pleier å ha. Veldig. Fordi at egentlig, altså vin har vi. Men fokuset egentlig på det som er rundt vin, nemlig emballasje. Og da skal vi smake oss gjennom faktisk fem forskjellige viner. Men vi skal snakke mye om emballasje, så det kommer til å bli kjempeforsomt. Det tar jo ofte litt tid før folk kommer inn, så vi starter jo ikke med en gang. Men vi håper jo at folk sitter klar og hit press and play og så videre. Jeg har jo hørt at folk kobler opp dette på TV-en sin. Nei. Og sitter i godstolen og koser seg. Kanskje med en liten skål med pianøtter. Eller en god flaske med noe tilsvarende. Ja. Det lov å si hei. For eksempel, her det flere. Lars, Bård, Sven-Erik, Sven, Trond, det deg. Katrine Norvik, sies det. Så folk sitter klar. Og det for, nå det lenge siden vi har gjort dette her. Veldig lenge siden. Ja. Og det en ting folk gjemmer, at den her kan vi se på når du vil. Så ja. I gruppa, som har faktisk nå bytta 20.000! Så det. Folk titter, ramler innom i tutt på små snuter. Men det lenge siden, som du sier. Ja, det har vært lenge siden sist, og jeg vet at det veldig mange som har etterspurt. Og her det jo, selvfølgelig. Sven-Erik på plass. Han har ikke chatta med før i dag, men han kommenterte. Han jo da en fantastisk fyr. Han på Late Norrett, akkurat som meg. Og da du fantastisk fyr med en gang. Og i dag så var det laget en link der det var mulig å kjøpe seg leilighet på stadion, på Leighton Orleans stadion. Det litt sært, men det alltid hyggelig og gledelig. Gratulerer med 20.000, sier Martine. Tusen hjertelig takk. Det kjempegøy. 20.000, det mye. Det mye. Det like mange mennesker som bor på Gjøvik. Ja, det fire ganger så mye mennesker som bor i Åndalsnes. Ja, det fire Åndalsnes. Der. Ja, jeg har vært der. Der det mye rare folk. Så da det sikkert mye rare folk her også. Men det veldig gøy med 20.000, så da neste mål 30.000. Det må jo være det, eller 25 da. Ja, vi, ja. Ja. Men igjen, alle må jo være med og invitere inn folk til glade laget med å prøve å leke litt. Det viktig å leke litt med, skal vi se, jeg skal få den opp igjen. Jeg må jo ha dere i fokus. I kommentarfeltet. Jeg har jo kommentarfeltet der, men jeg vil også se kommentarfeltet her, for da ser jeg hvem som prater. Sånn det. Men i dag så fokuset miljøvennlig bærekraft og alle sånne fine ord som folk strør om seg. Folk synes, altså dette sånn det typisk, ja, når du snakker om bærekraft, så jeg tror jeg de fleste bare, ja, det ingen som bryr seg, og ingen som kommer til å gjøre noe med det, og vi håper at det blir bedre. Oi, vi på plass. Sitter på jobb i Egersund og følger med. Det bra, Stian. Følg med på dette her, for dette her, i dag skal dere lære mye. Jeg har tatt kontakt med Kongelig Norsk Vinmonopol og fått flere bilder. Så her har jeg plansjer og greier. Det noen som stiller spørsmål til deg, Trond. Ja, ok. Lars Transett. Hvorfor ikke sitte ute i utestua til Trond? Er jo så fint vær, sier Lars. Ja, du sier noe der. Ja. Det har vært noe måkan, da. Ja, det har du gjort. Vi har bare så ganske mye snø. Ja. Det er alt for mye snø. Ja. Hvis noen synes at lyssettingen bra i dag, så det Trond som har satt lyset. Jeg mener, vi må ta litt varmere lys, ikke vi så hvite vi går i ett med veggen bak. Ja, der Bård og øver på tysken. Han skal være med meg på en tysklandstur. Så han sier god navn. Ja. Han skal bli med. Det fortsatt ledige plasser til tysklandsturen i Pinsen, hvis noen har lyst til å være med på det. Toskana-turen ble det akkurat fulltallig. Så den jeg tror du gikk i den siste dobbeltrommet med boka i dag. Det er gøy. Så jeg tror det fullt der. Men Toskana, nei til Tyskland. I Pinsen. Det har du veldig hyggelig om du vil være med deg. Alt info ligger øverst på vingruppa, sånn fest da. Kjekke gutter, hos svigers i Asker, får servert sigara reserva på papp, sier Jan Jogger. Og ja, det var der jeg hentet, hva var det jeg hentet? Det oppe på Drengsrud. Ja. Jeg var og hentet et eller annet der, eller leverte et eller annet. Jo, jeg leverte Manchester United-skjerfe til
Castillo del Diablo til kompisen hans, tror jeg det var, eller noe sånt. Og når du på Drengsrud, så du veldig nære pantemesternes hovedstad. Der holder Tomra til. Tomra. Ja, og ja, det kan man fortelle før vi begynner. Nå skal vi snart begynne, altså. Jeg var på Polen I går og kjøpte en bag-in-box. Ja. Fruen skulle på fjellet, så da måtte hun ha bag-in-box. Jeg gjør jo ikke enda dyre viner. Jeg må bare gjennom noe, men jeg ga henne en veldig bra bag-in-box. Da var det en dame foran meg som kjøpte akkevitt I sånn plast. Ja. Og da sier hun som jobber der, så tar hun, skal liksom sette den. Så hun kjøpte bare den akkevitten, en halv flaske med plastikk. Og så setter hun seg, du vet at du får pant på den, sier hun. Ja. Og så skjønte jeg at hun som kjøpte ble litt irritert. For at du skal konverterer du hva jeg kjøper nå? Altså hun var en sånn litt eldre dame. Ja, skal du bry deg med meg nå? Og så jeg tror hun inni hodet sitt egentlig hørte hva du... Hva det du skal med en annen flaske av akkevitt? Ja, ja. Men så plutselig skjønte hun at det var snakk om pant, og så bare ja. Og så sa hun ikke noe mer. Men I dag så skal vi hilse dere begge tidligere arbeider hos Minianlegg. Ja. Ja. Det han som var ute og... Lars Transett. Ja, Lars, ja. Ja, det han som dro buskene mine? Ja. Ja, bra. Nå, så begynner folk å snakke med hverandre I kommentarfeltet her. Martin og Stian. Men, jo, nå skal vi begynne. Fordi at, hvorfor kjører denne smakingen her? Jo, fordi miljøet viktig. Vinmonopolet har et mål. Aller først, så skal du få det første her, skal se om det noen som gjenkjenner noe. Her står det. Vinmonopolets tips. Miljøsmart emballasje fremtiden. Hvis dere ser på dette, nøye på dette bildet, det noen som ser noen kjente der? Det noen som ser noen kjente? Fordi at damen som smiler så bredt, helt til venstre, det Sara Døscher. Vinanmelderen I VG. Så hun har kommet med det her. Men så jeg måtte bare ta med det. Så skal jeg da gå til det riktige målet. Ja, Ole Johans og Sara med en gang. Vinmonopolets klimamål reduserer CO2-utslippet vårt med 55% innen 2030. Det helt sprøtt. Det ganske mye. Hvordan skal de få til det, ja? Det sånn total footprint-greie, altså total cost? Eller det liksom innenfor transport-slash-emballasje? Ja. Eller skal alle sitte på ergometersykler for å holde lys I butikken? Og da, hva det vinmonopolet forurenser med? Hvordan kan de ta dette inn? Det det store spørsmålet. Hvordan kan vinmonopolet gå ned med 55%? Og hva det de forurenser med? Nå har du noe forslag? Transport. Ja. Oppvarming og sånne ting. Nei, det gjelder ikke. Det jo emballasje, og ettermarkedsemballasjen, altså returdeler. Følg med her, folkens. Produktemballasje, 89,4%. Oi, steik. Transport, fly og så videre, nesten ingenting. Avfall, papirutskrifter, nesten ingenting. Plastposer, solgt. Gulvemballasje, jeg vet ikke hva det betyr, og energiforbruk. Hva skjer nå da? Oh, ja, da den ikke satt skikkelig da. Så her ser dere hva... den ikke I veggen? Jo, men han var ikke inne her. Så her ser dere hva som Polens problem. Vi har fått den svenske disco-lampen her. Det som har sånn fine lys. Så, her jo da det store spørsmålet. Svein Erik sier, egner plastflasker seg til lagring? Og der kommer igjen et problem, for det gjør jo ikke det. Hvorfor ikke det? Nei, fordi at plast, altså når du kan tenke deg, når du kjøper en Farris, eller en bris eller et eller annet sånt, gir du opp? Nei, jeg skal bare prøve å sette den på uten at alle andre får være med blind. Ah, ja. Så står det da utløpsdato. Og det jo problemet her. Jeg vet ikke om det står utløpsdato på disse. Det bør du jo egentlig gjøre. Det tenkte jeg faktisk litt på her i natt. Fordi at
Her det plasten som bestemmer litt. Nå tror jeg det Men det står det ikke. Så det egner seg ikke I det hele tatt. Vi har jo da flere plansjer. Skal vi se. Nå har vi fått målet. Vi har, jeg har så mange at og jeg har... Jo, det står dato her oppe. Står det? Her oppe. Der står det. Den rød, og da ser jeg ikke en skit her. Nei, jeg blir så gammel, så jeg ser ikke noen ting. Der står det... Jeg tror det produksjonsdato, ikke når den Ja, derfor det klokkeslett, ja. Ja. Null, ja. Ja, jeg tror det produksjonsdato. Så jo det... Her kommer denne var litt morsom, jeg må bare ha med. Her det da... Stor flaske, der du apokatt, glassflaske standard, der du bavian, glassflaske lett, da du skimpanse, aluminiumsboks, da du liksom litt kulere, og så det pouch, vinpose, da ser det ut som en gammel, og til slutt så det da plastflaske med pant. Da har du gjort det. Men her jo da greia. Tunge glassflasker, 1000 gram, 7,2 kilometer for en bil, lette glassflasker 420 gram, 3,2 kilometer, og så det da plastflasker med pant, 54 gram, 800 meter. Og her jo da, hva det som forurenser spole? Emballasje og plastproduksjon 43%. Så det jordbruket, altså produksjonen av vinen, drikkevareproduksjonen, 18%, varehandelen 11%, og transporten bare 4%. Man skulle kanskje tro at transporten hadde vært mer. Folk glemmer, det store kvantum, og lastebilene, selv om alle sier at de forurenser mye, men de forurenser ikke mye per tonn. Nei. Det gjør en elbil per tonn. Ja. Selv om den ja. Så, verstingene rett og slett flask. Flaske det store problemet, og da må man gjøre noe på det. Vi har, jeg har så mange plansjer her I dag, vi tar den her også, kan dere se miljøet litt annerledes. Her vi så biler I stad, her ser du da 1300 på tunge glassflasker, da snakker vi tunge spanske Riojar, Gran Reserva, og så det standardglass, nesten halvparten, og så har du da lettglass, og det jo mye av det vi drikker lettglass, bare for å si det. Og så det PET, aluminium, pouch, papp, og bib, og så til slutt. Hva som skjer da? Vil bare ikke. Så her Sånn greia. Så det faktisk veldig viktig å tenke på dette her. Og da spørsmålet, fungerer det for forløpig? Det litt sånn som skrukork det var I starten. Forløpig så det jo bare de aller rimeligste vinene som på plast med pant. Eller sprit. Altså halvflaske med sprit. Så det liksom det rimeligste av det rimelige som driver I den kategorien. Men etter hvert så må vi også påberegne oss at dyrere viner glir inn I den verden. Og det liksom bare sånn det kommer til å bli. Og da spørsmålet, greier vi å vende oss til det? Kjøpe vin på metallemballasje, pouch, papp. Ja, altså, der Norge flinke da, så jo bag-in-box. Vi jo sinnssykt flinke til å kjøpe bag-in-boxer. 65% av alle vinene på Polen jo bag-in-box. Så der vi jo reseflinke. Vi får bare prøve, tror jeg. Ja. Sett den på, så vi ser vi hvordan det går. Ja. Vi får bare la det stå til, så se om det blinker litt disco. Ja. Og det som litt morsomt I dag også nå vet jeg ikke om noen har kjøpt alle vinene, eller om noen har kjøpt noen viner, noen har 3, 5 eller 7. Det som viktig... Eller ingen. Eller kanskje noen har ingen. Det som så fint med disse vinene her at det envinete. Det vil si at det en drue, eller en druet. Ja, så ingen blend. Det ingen blend seg. Okay. Alle rene druer. Og det
Det litt morsomt. Vi tenkte vi må begynne å drikke vin, tror jeg. Ja, men jeg må bare spørre, men siden vi holder. Ja. Det en produsent bare? Det en, en eier. En eier, som ja. Nå har valgt å gå grønt. Ja, for dette her dette Australia. Ja. Dette en stor produsent I Australia, som eier disse her. Lindemans, de eier Sanyo, eller Squealing Pig. De eier Matua på New Zealand. Ja. De eier en del andre sånne de større australske hus. Og de I Australia, som har så mye branner og slikt, ja. Så de veldig opptatt av dette her. Australia også det landet som oppfant bag-in-boxen 1958. De var ikke, I starten så var det ikke bien de hadde tenkt å ta på den, men... Allikevel. Vi får, du får komme med glaset, tror jeg. Martine, ja, Martine skriver at lurer på om kvaliteten på... Hæ? Nå jeg ordblind. Jeg kan ta det. Lurer på om kvaliteten blir svin av mye eller ikke, for det ikke det samme som på glass. Åh, jeg sånn det. Ja, altså at den forsvinner, altså blir ødelagt. Svin, ja. Martine Fjell, ja. Det var en lite påfatt. Jeg prøver å lure på om kvaliteten blir svina mye eller ikke, om forsvinna. Svekka. Svekka, ja. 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 Altså, greia at veldig mange av det, altså, den her finnes jo både på lettflaske og I pouch. Og den dette en samme blad fra Australia, eller fra New Zealand, det står... Nå ble jeg litt usikker. Jeg tror den fra Australia. Jeg tror alt fra Australia. New Zealand? Ja. Ja, det fra New Zealand. Det selvfølgelig Squealing Pig. Og dette her jo foreløpig enkle viner. Og problemet som Svein tok opp her I stad, hvordan det med lagring? For lagring blir jo et lite problem på plast. Men... Veldig mye av det vi drikker, jo, vi drikker jo ikke for lagring. Nordmenn kjøper for å drikke. Altså 80% av alt som kjøpes på pole I dag, for å drikke I helgen. Ja. Ja, man drakk på pole for å kjøpe viner som skal ligge I 3 år. Det veldig få som gjør det. De fleste, og da, hvis det konseptet, at du skal drikke det I dag, så har du ikke noe poeng med lagring. Da kunne jo pole begynt med at du har en bra vin, som blitt lagret, men ikke på flaske, lagret hos produsent, tappa, kommer på bolet, du får en glassvarianten, og du får, for den til lagring, men du må betale litt ekstra, bla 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 bla. Det kan være. Du vil ha pantevarianten, og så bare, det skjeggevinen, altså selv om det en bra vin, den drikkes inn den måned. Ja, fordi at mye av dette her handler jo også om vekt. Disse her veier jo Nada, jeg pleier jo, av og til så pleier jeg å gjøre på morsom, så mister den foran folk, så tror de at den knuser, så hopper de veldig, gjør det. Da får du en god latter. Men disse her veier jo ingenting, det 54 gram. Og det som litt morsomt at når man tenker på, hvis du skal frakte 2 paller, denne her som veier 54 gram, eller en glassflaske som veier 600 gram, en ganske stor forskjell. Ja, vekt på trailer og... Jo, men det vanligvis... Det mer mot fly-type ting. Ja, ja. Men på trailer så betaler du vanligvis lastemeter. Ja. Samme. Uansett, Stian har veldig bra gjennomsnittet på vin. Vi konsumerer innen 3 timer. Ja. Kjenner meg helt igjen I den. Så, dette her litt av greia. Og Sven har den hvite på flaske. Bra. Det den mest tradisjonelle vinen. Jeg skal komme tilbake til den snart. For jeg tenkte vi skulle snakke mest om Lindemann, ikke så mye om... Men vi må begynne å kjøre I gang da, fordi nå... Tiden går, vi hopper I 20 minutter av dagen. Ja. Men det som så gøy med denne testen her nå, at nå får vi smake endruer, litt hvordan de Og Sauvignon Blanc jo egentlig en drue som kommer fra Frankrike, og Loire-dalen. Men med en gang kommer seg ned til Sør-Afrika, så begynner diskolampen å gå. Jeg bare skriver da. Til New Zealand, for sånn kan vi ikke sitte. Da blir vi noen som får sett den andre litt videre. Ja. Men med en gang vi kommer til New Zealand, så blir dette her tropisk.
smak med en gang. Det kommer grapefrukten, og kommer den tropiske. Og det var Frank og tvillingbroren hans I Matua som startet med dette her på New Zealand. Og nå Sauvignon Blanc den største eksportartikkelen de har etter lammekjøtt. Ja, topp av det. Ja, kanskje den godt forbi lammekjøtt også. Og det som så kult med Sauvignon Blanc fra New Zealand, det at dette her asiatisk mat sin beste venn. For den tåler spiciness. Men det en annen... Det lukter... Åja, politiet hadde en... Polen hadde en undersøkelse og fant ut at nordmenn drikker vin 3 timer etter at de hadde kjøpt den I gjennomsnitt. Det ganske imponerende. Men når du får Sauvignon Blanc, den så fresh. Det grapefrukt, det tropisk frukt, det noen meloner, det masse lime og sitron. Og du som glad I å kjøre båt, Trond. Seilebåt. Fender. Hva slipper den ut for? La den henge etter. Duppe? Ja. Da det jo ratt 20 grader, da. Men det nå vi skal slenge den ut. Det bare en uke, det bare en uke I sommeren. I sommeren, det 20 grader. Ferdig med oppkok. Ja. Jo, jeg jo mer uenig I det. For det jo, det fresh, det syrlig, det friskt. Og... Det sommer. Dette her, og når jeg snakker asiatisk mat, så snakker jeg ikke rett på... Jeg snakker ikke rett på sushien, for den blir for syrlig for sushien. Men thai-salater, street food, vårruller, dim sum, sånne ting som har litt sånn både... Det kunne funnet med ramen nå, dette. Ja, surt kjøtt, altså sweet and sour ting. Ting som har syrlige ting, sterke ting, søte ting. Og der har du jo altså denne her med vietnamesiske sommerruller. Åh. Det drittig. Det drittig. Så dette her friskt, leskende, ledig og rett og slett bare digg å drikke. Og så det så fint med New Zealand. New Zealand. Det jo for seg ganske rimelig, selv om de har fraktet den halve verden rundt. Ja. Ja. Og det bra. Har Ja, så kom gjerne med spørsmål, men er dere enige med min beskrivelse av sammenheng? Limen, men det en ting som jeg ikke klarer å... Er det en umami oppi her som ikke du får til? Det det jeg lukter? For det lukter mat. Det et eller annet mat jeg lukter. Det sopp. Det sopp? Jeg tror det en eller annen sånn asiatisk sopp. Litt sånn shiitake... Men når jeg tar slurken nå, så tenker jeg på jeg smaker en middag, men jeg klarer ikke å fortelle I hvilken. Smaker du en middag? Ikke lenge etterpå, for da kommer limen og syren, den tropiske. Mm. Men akkurat I liksom... Friskheten, syrligheten, den der. Og dette rett og slett... Altså, dette det litt sommervin. Det dumt at det snødde så jævla mye siste døgnet. Men dette dette her drikke på verandaen. Ja. Og så her kan du også nesten kaste opp en isbit oppi. Bare gjør det kanskje oppi... Kanskje tatt oppi litt ananas. Nå fikk jeg litt sånn ananas-feeling midt på leppa her. At den har en sånn ananas-pregg på seg. Det ikke så dumt. Vi går videre til, den her jo da verdenkjent. Bin 65 Chardonnay. Dette en av de mest solgte Chardonnay I hele verden. Lindemans, etablert I 1843. Ja, bildene her, hvis vi må se på bildene. Henry, sånn ser den ut. Skal vi se. Her har vi Henry. Henry Lindemann, født I 1811. Han fra England. Og så dro han nedover til gjennom Europa, før han endte opp I Australia, men da var han I Tyskland en del, altså, og Frankrike, og så lærte han å lage vin, før han went to the land and under. Og da kjøpte han da
I 1843 så köpte han då ett litet vingård och började producera vin. Faktiskt ganska mycket vin också. Med en gång. Ja, och så gick det ganska bra ett par år. Helt till det kom en kar som inte likte att han lagde vin så brant den hela gården hans. Och då då blev han liksom deppad då för att när det här på 1870 eller sånt, nej 1860 tror jag det var. Så han hållt på i 15-20 år. Och så kommer han och bränner det hela. Så han var doktor. Så då tänkte jag att okej, men då värver jag mig till försvaret så är jag doktor i försvaret istället för. Men så var det folk som bara nej, du lager all för god vin till det. Du må rätt och slett fortsätta med vinproduktion. Men nu eies ju detta här av den International Treasury Wine Estate. Den här har faktiskt fått och detta är lite morsamt för Lindemans är ju det och en del av dessa billiga australiska märkena är ju ofta sett på Jacob's Creek och lite sån forskjellig sett på sån sån lite sån dålig dålig vin. Men den här har faktiskt fått ganska decent anmälningar upp genom åren på Chardonnay sin. Och Chardonnay här är det inte så väldigt avancerade grejer. Det är en ganska fresh Chardonnay som då har ligget i ståltank. Har inte någon eik eller någonting som har gjort den fet. Här är det för att få fram frukten. Vi är i lite söder för Adelaide i Australien. Och Lindemans kommer till att få ett problem fördi på grund av global uppvärmning så mister de mista ganska mycket av vinåkarna sina på grund av brand och uttorke och så vidare och så vidare så de måste flytta ting de är hela tiden på jakt. De måste flytta sydover det. De måste flytta sydover. Och jag har en sista planschen som kan vi ta. För här är det då 2-4 grader. Vad sker med ökning av från 2-4 grader? Här ser det då Tyskland går det jo jättebra med Forleby. Och Tyskland kommer det gå bra med om det går upp både 2 och 3 grader. Men Spania, Italien, södra Frankrike, Australien, alltså California är ganska nederst är då 4 grader, överst är 2 grader. Och rött vill du ha. Så det är ganska allvarligt. Så vi vi må rett og slett tenke på miljøet. Ja. Nå skal jeg smake på vin. Det var den har jo dette jo en det som så gøy med Chardonnay-druen at den forandrer seg veldig ut fra hvor den planta. Chardonnay fra et sted i Burgund, som har ikke vært lese, men Chardonnay fra Kalifornien, eller nå over i Australia. Men her har du en litt moden gul frukt. Litt sånn melon, moden, solmoden. Jeg fikk jordbær, jeg vet ikke. Fikk jordbær? Jeg synes det smakte jordbær. Ja, det har jeg ikke tatt. Nå jeg ikke en mann som kan dette, men... Ja. Sven sier jeg elsker Chardonnay. Jeg elsker Chardonnay, frisk, fruktig og føler litt lengde, value for the money. Ja, altså dette her jo, nå skal ikke jeg si hva de koster, for det skal du finne ut. Ja, det må jeg. Så, dette her jo en ganske enkel Chardonnay, men den har en munnfølelse, altså du kjenner lenge. Ja. Ja, det en ganske tydelig munnfølelse. Och hvis du hopper tillbaka igen på denne nå smaker den grönt. Den smaker urtet. Ja. Mm. Nå blir den urtemedisin. Nesten ja. Ja, så nestlete. Väldigt rart. Men väldigt gøy. Ja, det er kjent. Ja. Nå ska vi se når vi holder beina på bordet tunga rett i munnen. Jeg tror vi ska starte med Shirazen, jeg tror. Ja. Shiraz. Dette her også etter hvert blitt en fransk drue. De trodde jo lenge at den var fra Iran. For det er han eller? Ja, for det en by i Iran som heter Shiraz. Mm. Shiraz. Nei, Shiraz er vel byen av det, ikke Shiraz.
Men de har vel etter sånn forskning funnet ut at dette her en drue som kommer fra Frankrike som veldig mye annet. Og da jo det selvfølgelig tull igjen, for at druene startet ikke så ofte i Frankrike, de kommer ofte fra Italia før det, og før det så kom de fra Hellas og så videre og så videre og så videre. Men det jo noen snespisspesifikke, men de siste newsa på Shiraz at dette her en fransk drue. Det er godt. Ja. Det kjempegodt. Det som så digg med Shiraz at det lukter solbær. Ja. Det lukter solbær. Men med noe mer. Jeg får sånn sjokoladefølelse av en grunn. Ja. Snakkes på mandag alle 21. oktober. Veldig hyggelig, Susanne, at du stakk innom for å si at vi som snakkes på mandag 21. oktober er lenge til. Men det går liksom ikke an og ikke bli glad i Syrah, fordi at den så saftig. Det sjokolade, det solbær, modnemær, moreller, skogsbær, og så det saft, det frukt. Og når denne kommer i munnen, så danser den bare rundt. Dette mørk, lett druesaft. Kjempegodt. Det kjempeleskende, kjempelett, kjempedeilig. Problemet ofte at det blir litt sånn, litt for lett, det blir litt sånn saft. At når hvis du drikker to glass, så bare, oi, nå var det litt kjedelig. Det var veldig godt, det var veldig saft, det var veldig fruktig. Men da kan du bare steppe opp på de litt mer avanserte styrene, så får du de med mer kryddepreg og så videre og så videre. Men, fortsatt, den i plastflaske. Den i plastflaske, den miljøvennlig. Ja. Veier 54 gram. Og har da blitt fraktet rundt halve kloden, det skal sies. Men det jo ofte fordi at vi ikke kan produsere så mye syre av skjær. Enda. Ja. Skal vi da hoppe videre til Cabernet Sauvignon. Men det som veldig fint med denne syraen her, at når du smaker på den, så kjenner du, altså dette syrasmak. Du kjenner, for du som du sa, åh, dette lukter godt. Jeg sa solbær. Alle bare, yes, her det solbær. Og du kjenner, altså ut fra dette her, så kan du finne hvordan type vin liker jeg. På sånne rene vinere? Ja. For da tenkte jeg, ja, men jeg liker syra bedre enn Cabernet. Eller motsatt, det får vi se nå. Trond har jo vært opp og lukket glass i dag, så vi har masse forskjellige. Glassamlinger. Nei, jeg synes du ville ha med ekstra fine glass, så kjørte vi ekstra fine glass. Cabernet Sauvignon jo da mest kjent for å være... Jeg lurer på om du kommer til Drammen igjen. Ja, jeg kommer til Drammen 30. mars. Da skal vi på In Vino Veritas og holde vinkurs på påskeviner. Jeg har ikke fått lagt ut vinene enda. Og det med, så, er ikke lenge til påske nå, altså. Nei, det uka før påske, torsdagen før påske. Da vi på In Vino Veritas og skal da smake litt på påskeviner og snakke litt om påskemorgen, slukkesorgen og påsketradisjoner og hvorfor vin og hvilke viner man skal tenke på. Og hva som passer til hva, og gjerne, det kommer nok til å bli litt lammepreg. For påskelammet skal jo slaktes og, ja, og så videre. Ja, masse idløk og tappes igjen. Ja. Sønnen, han sier han elsker charmien. Frisk, fruktig, mener jeg. Ja. Føler litt lengde, value for money. Yes. Ja. Og her har vi da en Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon har jo en litt annen frukttydelighet, altså den annerledes frukt enn en syran, men ofte så blandes de også som blendviner, ofte i Argentina blant annet, og har ofte med å bygge hverandre opp, og lukter litt, det ikke så mye frukt, og har litt mer krydder. Denne kryddervin har disse
mørke bærene, det moreller. Mm. Kanskje noen kirsebær og så videre og så videre. Det har en helt annen. Er den veldig salt? Nei, jeg tror ikke det er salt. Eller jeg får krydder, skjønner jeg, men ja. Jeg får en saltfølelse. Jeg kjenner ikke sånn veldig på det. Det er vanskelig. Her står det, sukkerinnholdet mer enn 3 gram I rødvin sminke eller tegn på lavere kvalitet? Nei. Verken eller. Det har ofte med druesukker å gjøre. Og når de plukker det. Og så sukkerinnhold, altså de kan jo prøve å gjøre dem helt beintørre. For å få bort sukker, men sukkerinnhold har ofte med druen og drueskall og slik å gjøre, så det har ikke noe med man kan liksom si at det 0% sukker så det en bedre rødvin for du har rødvin med en del sukker I som på en måte høy kvalitet også, problemet jo ofte at vi vil mer og mer mot lav sukker altså verden går dit trend ja. Men du må jo ha sukker for å få alkohol Ja. Her to røde, Shiraz OK, litt lett, liker Cab Sauvignon bedre, avhengig kanskje av hva jeg skal spise, prøver du å si på slutt der. Det tror jeg. Tre ganger. Ja. Ja, altså her, det som så fint her, at her kan man jo finne ut av hva man liker. Ja. Finne ut av hvorfor liker man det ene og den andre. Og her det jo mer spicy notes. Mye mer krydderpreg og så videre. Litt søtlighet. Ja. Ja. Men ikke så mye fruktighet. Jeg ville hatt noe til dette. Ja, ja. Men, Hva ville hatt du den? For den andre her kunne jeg drukket for meg selv. Ja, for den er så fruktig. Den er lett og fruktig og smaker litt. Ja. Cabernet Sauvignon jo... en vin som gjerne liker litt kjøtt. Og kanskje liker litt salt. Du kjente litt salt, sa du. Men kanskje du har behov for litt salt også. Kanskje det den perfekte potisvinen. Eller da skinke, antipasti og så videre. Spør for hvor i verden du Jeg har et forslag da, til en smaking. Ja. Jeg tror jeg har gjort det før, men jeg husker ikke. Det å prøve rene druviner fra forskjellige land mot hverandre. Ja, altså Pinot Noir fra hele verden. Nei, altså en ren Chardonnay, en ren, ja. Altså en samme drue, forskjellige land. Samme drue, rene, ja. Ikke noe blender. Nei. Fordi som du sier, jeg har en australsk smaker sånn, en argentinsk ville smakt sånn. Ja. Og jeg pleier alltid å si det når jeg snakker om champagne, blant annet. For der har du da 100% chardonnay på en del. Mm. Altså, ta chardonnay fra hele verden. Ta en fra Sør-Afrika, en amerikaner, en franskmann, en fra New Zealand, en fra Australia. For chardonnay en verdensdrue, den lages nesten overalt. Så det en veldig lett drue å teste på, og du vil få helt forskjellig ansikt. Du vil, det samme drue? Det virkelig sånn? Siste man utrom om da Merlot. Merlot også, de to siste her, jo da Bordeaux store sønner. Ja. På hver sin side av elva, som heter Guillot. Der vestsida liker Cabernet, og østsida liker Merlot. Morgensol, kveldsol. Ja. Og Merlot jo blitt en drue som man ofte, for eksempel når man skal lage supertoskanere, så ender man på Merlot for å få den tunge, fyldige, altså få vekta på, altså smaksvekta, en smaksbombe. Mørk, kraftig, og har litt kryddertoner på nede I nesten, altså man kunne nesten tatt og mikset de to siste I et glass og fått en Bordeaux. Ser at de fleste anbefalingene dine på vins
jo, vinsida. Ja. Plus, han fra Østfold, han skriver sånn som de snakker på Østfold. Ja, ja, ja. Plus, da eller, ja, du må lese. Ja. Ser at de fleste anbefalingene dine på vinsida, plus da jeg liker, ligger på 3 gram sukker, uavhengig kvit eller rau, skriver han. Ja, men det også mesteparten av viner som vi får på polen ligger litt rundt der, hvis du ikke begynner med rislinger som har blitt plukket litt sent. Sødmete. Ja, for jo senere du plukker druene, jo høyere blir druesukkeren. Men vi liker jo tørr vin. Altså tråkken, vi vil ha fersk vin, den skal være fersk. Tørr, og da plukker inn før druen har fått mulighet til å modne seg noe særlig. Og da tar man da gjerne og plukker dem tidlig. Og det gjør jo de fleste. De plukker dem når de er modne, og da ender det opp på en sånn 2, 3, 4 gram sukker. Kanskje 1 og 2 også. Var sent ute, men lå utsolgt i vest. Så det mistet jeg. Åja! Det rett så populært med Merlot I Bergen. Ja. Altså, Svein-Erik jo blitt kjent, han har blitt mediekjennelse en dag. Han med I Lost Boys. Jeg vet ikke om han har sett den der dokumentardramaen om disse... Jeg har ikke sett den selv enda, for da skulle jeg ikke fortelle hva som har skjedd. Der de fant masse sånne gutter som har blitt misbrukt. Og han var jo sjef for avdelingen I... han en sjef? Han tidligere politi. Sjef. Dels. Ja, ja, viktig type. Han gikk foran I 17. mai-tog I Berget, for å si det sånn. Der gikk han og koset seg. Ja. Men ja, han hadde ikke makt. Han hadde ikke makt lenger til å få Merlot tidsnakk. Nei, ikke ennå. Nei. Men, den, Hva synes du om Merlot? Jo, den likte jeg. Ja. Jeg mistet litt teken, merker jeg. Det så lenge siden jeg sitter sånn. Det lenge siden sist? Ja. Det ikke bra. Men, skjønner du hva jeg sier når jeg sier at Merlot for tyngde? For her kommer ikke smaken en gang, det kommer det I bånd. Ja, og da kommer den, og så sitter den der med disse mørke bærene. Det moreller, plommer, altså alt som dypt og mørkt og kraftig. Og så kommer den I underkjeven, og så bare legger den seg ned der. Og så sier den, her skal jeg være. Rart, du kan ta en slurk, og så kjennes den lettere ut enn egentlig de lette. Mm, og så bare, kommer den. Boom. Kommer den som en sånn trøkk. Ja. Så dette her jo veldig morsomt å prøve ting opp mot hverandre. Vi kan jo begynne med de to første hvite. Du Chardonnay eller du Sauvignon Blanc? Om hva jeg Ja. I hodet. I hodet. Mm. Jeg likte jo den første alene, og så smakte den andre, så likte jeg den best. Ja. Så det charmeren litt best. Oh ja, der faktisk jeg, jeg synes freshnessen I Sauvignon fra New Zealand, det jo. Får meg alltid, men det faktisk men, fryktelig glad I asiatisk mat, så jeg har bare fikk lyst på det med en gang. Men det funker jo ikke hvis du prøver først den ene og så den andre. Det jo det. Nei, det det jeg mener. Chardonnayen dreper jo Sauvignon Blanc. Det var det jeg sa. Når jeg drakk den, nydelig, kjempegodt. Og så prøver jeg den andre, og så bare, da kan du jo ikke gå tilbake. Nei. Og så det da Disse her, de røde da. Hvem liker du best? Syrah en saft... saftbombe. Denne her blir jo litt I det enkleste laget. Men man bør drikke... bør drikke mer syra. Blir det flere lagesmakinger før Toskana, sier Sven, som skal være med til Toskana. Det jeg litt usikker på. Det var snakk om at kanskje vi skal gjøre det I påsken. Det faktisk snakk om, hvis vi får det til, at vi skal ha en lagesmaking fra Tyskland. At jeg reiser ned til Tyskland og besøker en vingård, og så skal vi ha lagesmakingen derfra. Jeg synes det veldig viktig å ha med den naboen da, som ikke kan noe. Ja. Han trenger å luftes. Ja. Jeg skal se hva vi får til der. Det kan hende. Ellers kan det hende at det kommer noe... Noen andre som kan det, det kanskje bedre. Ja.
at det kommer noe påske, at vi kjører noe påsketemaer. Hjemme da, ja. Ja, men det, ja, det, har vært så, det så travelt. Jeg gjør så masse vinkurs og ting og sånn, så jeg har problemer med å finne rett og slett tid ja. Til disse online-kursene. Men vi skal helt klart til deg på Austevoll, Sven, som også gleder meg til å ha med til Toskana. Jeg fikk bekreftet at vi skal starte bursdagen min med en tur på Vingarden til Michelangelo og drikke vin. Da starter det, det søndag, og vi begynner å drikke vin klokken 10. På morgenen. Det helt innenfor. Ja. Disse tre vinene, ja. Jeg ser jo helt klart at de to siste veldig gode viner, men sånn som as is her, nå, vil jeg drukke den Syran. Den liker jeg nå. Helt enkelt. Men var det, det var en som var enig med deg, han mente at... Ja, det var Svein-Erik det. Ja. Veldig hyggelig, Svein-Erik og Sven, en på Austevoll, andre i Bergen, de skal jo reise sammen til Toskana. Ja. Men, det er jo kjempehyggelig. Men Sven, han sier jo at han liker Cabernet den andre bedre. Ja, han likte Cabernet den bedre enn Syrah, men akkurat... Han fikk ikke tak i Merlot. Ja, det sant. Ja. Men så akkurat her nå, så synes jeg at den enkle nabosmaken slår inn. Mhm. Jeg har lagt merke til en ting, da. Hva da? Det har jeg helt... Du får 3 kroner pant på flaska i Norge, og 1 i Sverige bare. Hva gjør du det? Ja. Så har du sånne flasker du kjøpt i Sverige, så pant dem i Norge. Ja, men er det, tror du ikke det en strekkode som tilsier? Tror du ikke du lurer seg? Nei. På det, ja, sånn, ja. Oi, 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 oi. Se her, du. Du kan spare 2 kroner på harrihandel. Men nå har jeg skjønt, i dag så så jeg på nyhetene rett før vi startet. Folk, nå kommer svenskene til Norge. For å handle, for at det var så dyrt i Sverige. Ja. Ja, ja, sånn kan det gå, sier jeg. Sånn kan det gå. Godt vi har Slagsvold Vedum på toppen, som ordner opp for oss. Med norske oljedollars. Ja, ja. Men, da har vi også kommet til, vi må sette, hva koster dette her, Trond? Og her er det jo ganske greit, for det koster det samme. Ja. Så da trenger jeg bare å scanne igjen, for jeg husker ikke helt utenatt hva... Vi i plastverden. Ja. Og jeg blir jeg sikkert arrestert av noen andre, fordi jeg sa til Kjell Gabriel at det er ikke noe som heter plastikk i Norge. Ja. Det er veldig mange som sier, men det er et engelsk ord, så plast. For plastikk, da gjør du forandrer det nå. Ja. Og men, jeg sier at fordi vi i plastverden, vi prøver nå å få inn viner. Jeg tror de... På en måte, jeg vet ikke hvordan Polo jobber med det. Jeg tror det på en eller annen måte at de prøver å få dette her til å bli noe i Norge. Tror jeg. Jeg sier... Dette blir vanskelig. Jeg sier 143 kroner. 143 kroner? Per flaske. Ja. De tre røde koster det samme. Åja, den hvite koster 5 kroner billigere. Enn de tre røde, som koster det samme. Ok, 155, 100, 150, ja, da blir litt mer da. Det blir 152 da. 152 og 150, nei, hva er det du sa for det? 3 kroner billigere? 5 kroner ja, okay, billigere ja. Er den billigere. Runde 150, sier jeg. Ja. Du har bommet? Masse. Jeg vil si du bommet ganske. Ok, men da håper jeg det bommet mot det dyrere, fordi at jeg tror det billigere. Ellers så har de gjort noe hjulpet dem med prisen på en måte. Denne, disse tre røde, koster 127,90. Det er ikke mye, da. Nei, den koster 122. Men da må det være et eller annet vi ikke ser, fordi smaken i den tilsier jo ikke den prisen. Synes du det? Jeg synes, ja, det er lett, det er enkle viner, men... Jo, men altså, du ville betalt 150 for noen som koster 127. Ja. Så det betyr at det god vinner. Det for meg, så ja. Dette var god vinner. Bergenboksen, det en halvannen liter. Ja, den... Fra Nye Zeeland. Halvannen liter for den Bergen... Men jeg vet ikke hva en Bergenboks koster det, eller skjer det. Jo, jeg kan en, men den er på 3 liter. 600 kroner, det Bibi sin. Ja. Pizzavin. Den koster 500 og et eller annet. Ja. Ja. Men hva litersprisen? Nei, altså, hva flaskeprisen? Det jo 2 flasker, da. 2 flasker. Den, ja. Jeg sier, den må være billigere, fordi det større.
120 kroner liter. Altså 120 kroner flaska, altså 240 kroner flaska. 260. Eller 269 var det vel. Ja. Det vart. Ja, det synes jeg. Her står det, nå renner det inn her. Jeg gleder meg til at Kjell kommer og bistår mitt vinrom neste år. Kona skal Lindemann. Smak kommer også veldig an på dagsformen, sier Martine. Og da skal jeg fortelle deg at det finnes en app. Og den appen heter When Wine. Og akkurat nå så står det, nå ser jeg jo ikke dere der, den ser kanskje hvis jeg tar den foran her. When wine? No! Men hadde vi drukket før klokken 12 i dag? Hos meg så var det always der. Så var det godt. I går så var det kjempedag bra for vin. Onsdag var det halvveis, tirsdag var det ikke, og så videre og så videre. Hvordan fungerer den appen der? Det sånn klokk mot... Denne her, dette her ganske... Dette nerdete, Trond. Denne her appen følger månefaser og rotdager, altså når er vann i røttene, når er vann i druene, og så videre og så videre. Flo, fjære og hei hvor det går. Det ganske mye... Det veldig mye sånne... steinerskoletanker I denne appen der. Jeg får umiddelbart veldig sånn der, hva stjernetegnet ditt? nå det. Det det. Så, så det, sånn det bare. Men det, ja, Roger, det er faktisk... Vinrom, da. Ja, han skal få seg vinrom, og da kommer vi og smaker. Vi gleder oss til. Noen som vet om vinvarsel.no fortsatt operativ, for jeg får ikke noe mail lenger. Ja, det har ikke, jeg har ikke fått mail fra de for lenge jeg heller. Det den som da forteller når viner blir satt ned på pole. Åja. Men jeg får jo mail fra pole, da. Så da... Jeg går bare til mitt lokale heltepol, og så sier jeg, hei, har du noe vin på tilbud? Og så går de alltid vise meg. Ja. Nå skal jeg få sånn tele... Sånn, og inn på igjen. Jeg får sånn tele der. Jeg synes ikke det var så gærent, Jetta. Det synes du hvertfall ikke. Til å ha, nå det lenge siden, og liksom ikke noe... Altså 20 kroner skadig. Men da spørsmålet, og det må man jo stille seg, vin på plastflaske greit? For oss, ja. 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 Men ikke hvis du skal ha det I åretsvis og lagre og sitte og synse og snuse på den. Ja, så norske forbrukere bør drikke vin på plast, fordi at, som Stian sier, vi drikker den 3 timer etter at den har forlatt pole. Mm. Noen begynner vel sikkert å drikke rett utenfor. Og så det mye mindre... Altså, du blir ikke så flau. Jeg elsker å gå med de tomme posene, altså klirrer imot hverandre og alle navnene står og snur. Ja. Men da her... Ja, hører ingenting. Og vi skal få, jeg vet ikke hvordan det med dere, men vi skal få nå søppelkasser, så vi kan ta vinflaskene utenfor døra, så vi slipper liksom å gå opp I gata for å henge den der oppe. Walk of shame. Ja. Så sånn det. Kosevinen på bolet er ikke stille. Ja, dette, ja, alt blir bra daglig. Jeg fikk meg fra... Ja, ok, nå det... Ja, de Hvor finner vi det? Nå skjønner jeg ikke hva Arne snakker til, for nå kom det masse... Åja, sånn det! Blir opptak av dette lagret, så vi kan komme frem til det og se det om igjen. Sånn var det. Ja, det det, og det blir liggende under bilder og filmer og sånn. Så du kan bare gå inn der, og så blir det liggende der. Hvor lenge det blir liggende, det vet jeg ikke. For hver gang jeg lager en livefilm, så får jeg beskjed om at det blir slettet etter 30 dager. Men akkurat disse her blir liggende. Man går inn I bilder, og så scroller du nedover, og så finner du... opptaket hvis du vil se dette forfra. Og det veldig mange, for jeg har jo da et VIPs-nummer oppi her, det ikke så mange som bruker det lenger. 901963-22, som Jon pleier alltid å si den gangen han har vært der. Ja, ja. Så fikk jeg plutselig, etter et halvt år siden, så fikk jeg plutselig VIPs der det stod takk for en hyggelig smaking med bla bla bla. Og jeg bare, men det jo dritlig. Det var sånn, 9 måneder siden jeg hadde den smakingen, men da hadde de gått inn da, så hadde de... Det må sikkert vært en sending Jon var på, ja. Der jeg fikk ekstra mye tips, som det heter. Det alltid hyggelig med tips.
Plutselig så fikk jeg liksom noen penger på Vipsen, og det var hyggelig. Spørsmål. Ja. To spørsmål. Ja. Nå skal vi avslutte snart. Ja. Men, ja. Er det flere som har mange plastflasker? Ja. Så dette var bare tilfeldig valgt utvalg? Dette var et tilfeldig valgt utvalg med noen som vil at vi skal fokusere på det, fordi at dette her må vi bare bli bedre på. Ja, ja. Spørsmål nummer to. Jeg bare fortsetter den, for vi hadde vinlotteri på jobben I dag. Vi fem stykker, så det var ikke det største vinlotteriet. Så jeg måtte adde noen vinflasker jeg hadde selv også. Men da sier han henne, ja, men vi har en sånn plastflaske liggende I kjøleskapet. Den kan vi jo ta med. Og den kjempefin. Men alle tror for at det plast, at det drittvin. Hmm. Men nå har vi smakt igjennom, ja. Og det jo ikke drittvin. Det ikke det mest avanserte, tunge Bordeaux-vinene, det ikke det. Rangering, noe som var spurt. Men jeg hadde, ja. Før du rangerer, eller vi rangerer, ja. I gamle dager, så husker jeg alltid vi panta flasker på Polet. Ja, da var det pantemaskinen på Polet. Nei, det var ikke maskin. Jeg tror vi bare leverte kassen, og de talte over og tok med seg kassen. Og jeg mener at det var en sånn der at du dyttet det inn I et søl. Var det pantemaskin? Ja, suffløren sier det, da ja. Stemmer det. Men fordi det hadde jo vært en fin greie. Fordi da knuser du ikke flasken, og du kan faktisk bruke den. Ja. Men det var vel på at Polet hadde sin egen... Vi hadde standardflasker, og vi hadde også husesvin på Polet, som brukte altså, de. Var, ja. Og da hadde du sånne knotter som kom på flaska, så du kunne se hvor mange ganger de hadde gått brukt, mm. og så videre. Og det jo... nå jeg var og hadde en vinsmaking med... en tysk vinmaker som vi skal besøke på Tysklandsturen for deg som må bli med på den I pinsen bli med, det kommer til å bli helt fantastisk da skal vi besøke Georg Breuer det var Teresa Breuer som var I Norge og hun sa at de sliter sinnssykt med rosévinen sin fordi at de får ikke tak I blanke flasker og hvorfor får de ikke tak I det? For stoffet som lager blanke flasker I Ukraina Så de kan bare lage rislingflasker I grønt. Ja, altså det som lager en glass... Ja, glassproduksjon. Blankt glass det stein. Ukraina. Ja, ja. Ok. Så de kunne... Og rosévin på grønne flasker, det blir litt vanskelig, men det. Men de hadde fått tak i en par paller, og så hadde nabo kommet forbi og ville kjøpe pallene. Ja. og så sa hun bare... Nå driter folk I vinen så lenge de har flaskene, det det som viktigst. Mm. Så det rangering, Trond. Mm. Vi begynte jo med de hvite. Der gikk du for Chardonnay, jeg gikk for Sauvignon Blanc. Mm. Så det de røde. Der sa vel du ganske klart fra at du syntes det var dritig å drikke Syrah. Nå, ja. I dag. Ja, her. Ja, ja. Men jeg ser for meg. Ja. Mm. Cabernet og Merlot har du ikke greid å si noe særlig om. Mm. Det lov til å ombestemme seg. Ja, det veldig lov. Hvis jeg ombestemmer meg nå, ja. Så vil jeg sa 3-2 igjen. At Merlot var best? Ja. Så du snudde alt på hodet? Ja. Ja. Fordi? Fordi nå smakte jeg fort igjennom, og da synes jeg den smaker best. Veldig enkel å ha med å gjøre. Jeg Merlot, Syrah, Cabernet. I dag. Altså en Merlot 1, eller 3? Ja, altså 3, 1, 2 da, for å være I din verden. Den siste. Den. Ja. Vi har jo det motsatt stilt opp I dag, bare så det sagt. Ja. Så sånn det. Og spetbrunner smaking hadde vært populært, var det noen som skrev. Ja, det hadde vært moro. Det lenge siden. Ja. For da kan jeg si, Stian, spet på gonda! Og det liker jeg å si. Nå skal det på en spesialslipp på Pole det neste uke eller uke etter der. Jeg skal smake gjennom, da det Tyskland som tema, da tror jeg skal smake gjennom 30-40 spetbegynner. Så vi får se hva vi får. Og det som virker som nå, nå begynner røde tyske viner å komme mer og mer og mer. Og yes. Det gøy. Yes. Så jeg skal snakke med importører, kanskje vi kan ha en liten Pinot-smaking. Eller kanskje vi kan kjøre Pinot fra hele verden. Det også vi tester Pinot med forskjellige ansikter der også. Ja. Da har vi holdt på I en time om 10 sekunder. Så tiden går når man har det hyggelig. Absolutt. Og for at dere har syntes det var hyggelig også.
Så dere selvfølgelig hjertelig velkommen til å invitere folk inn i gruppa. Nå har vi 20 000 medlemmer. Det helt vilt. Det hadde vært veldig gøy om vi ble 25 000. 20 308. Der ser du. Akkurat nå. Ja. Og vi har til dere i Drammen, så skal jeg dit 30. torsdag. Til dere som bor i Asker, så skal jeg neste torsdag, så skal jeg ha Italia rundt på 6 viner på Heggedal Hovedgård. Så hvis dere har lyst til å komme dit, så må dere bestille billetter til det. Det koster 500 kroner for 6 viner. Det ikke ille. Nei, det absolutt ikke. Det veldig bra. Så skal vi reise rundt i Italia på Heggedal Hovedgård, og visst nok så kommer det spøkelse også. For det visst nok... Det det der. Det torsdag spøkelseaktivt. Jeg vet ikke hvorfor. Men sånn det. Og så det jo selvfølgelig... nå det fullt med Toskana. Dit skal Sven og Sven-Erik. Og det lederplasser til Tyskland i Pinsen. Og det kommer til å bli helt super. Rød, hvit, hva planen der? Jeg må bare spørre. Åh, hva planen? Mulig, ja, vi skal smake sekt, altså bobler. Mm-hmm. Vi skal smake fantastiske rislinger. Vi skal gå tur gjennom en av Falls sine vakreste vinåkere. Mens vi skal gå og drikke litt vin. Vi skal drikke rødvin, vi skal drikke spetburgunder, vi skal drikke weissburgunder, vi skal drikke grauburgunder. Vi skal drikke Riesling av flere årganger og flere varianter. Vi skal virkelig bade i tysk vin fra morgen til kveld. I området hvilket område? Vi skal til Rheinhessen, Rheingau og Pfalz. Så vi flyr til Frankfurt, og Rheinhessen, Rheingau und Pfalz ligger da en times kjøring. Og der ligger det tett. Vi skal til noen vinbønder som har holdt på siden 1600-1700-tallet. Og lager noen fantastiske viner. Så her det bare å glede seg. Håper at så mange som mulig har lyst til å bli med. All informasjon om disse turene ligger øverst på Facebook-gruppa Vin, som dere inne på nå. Så scroll opp på der, det festet på toppen, Tyskland. Og så det også en tur til Spania til høsten. Da det Rioja og San Sebastian. Så da skal vi til Europas og kanskje verdens største vinhovedstad, selv om det ikke hovedstad. Svar på min siste spørsmål. Siglas Mavro Tragano til påskevin i Drammen. Har vært kult å smake. Da kommer jeg med en gang. Da må jeg se, det må jeg må se hva han der, hvor glade italiener har innenfor. Jeg skal se, snakke litt på han. Skal vi se. Jeg gleder meg ekstremt mye til Toskana. Har aldri vært i Italia. Ja, Arne har helt rett. Da har du mye å se frem til. Du har veldig mye å se frem til. Med det, Trond, ja. Så takker vi for oppmerksomheten og ønsker alle en riktig god helg. Og så får vi drikke opp flasken da. Ja. Se hvordan det går. Håper vi får litt hjelp, for det var ganske mye. Her det jo 6 flasker vin, og vi 3. Vi har litt hjelp. Takk for nå, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!